Vi er klare til Eker Express, et industriprogram med fokus på designdrevet verdiskapning. Ikke nødvendigvis rettet mot startups, men spesielt rettet mot små og mellomstore, godt etablerte bedrifter. Veldig spennende med noen som fokuserer på grown-ups, ikke bare startups. Så velkommen på scenen, Bård Eker, CEO i Eker Group. Ok, så jeg skal snakke litt om alderdom. Og det begynte jo liksom her da, for 30 år siden. Diplomoppgave. Og etter hvert så har det gått litt slag i slag. Og det meste av det vi har gjort, det har jo vært ganske lite planlagt, må jeg innrømme. Og det er vel også det som har gjort at vi også har ramlet bort i en veldig masse forskjellige ting. Og det kommer jo til hvorfor vi nå da prøver å utnytte det her til å tilby mye av den erfaringen som vi har gjort oss, mye av de tambene vi har gjort underveis, ved å hjelpe de som vi da kaller for grown-ups, altså nå snakker han bedrifter og ikke nødvendigvis personer. Men det kan jo også gjelde personer, da. Det kan jo gjelde ledere eller hva skal vi si, eiere kanskje, i bedrifter som har nådd middagshøyden, kanskje litt uten at de vet det selv. Og ting går kanskje, ikke nødvendigvis dårlig, ting går kanskje faktisk veldig bra. Men hvis man ser det i et perspektiv, og kanskje da litt i et større perspektiv, altså en mer nasjonalt perspektiv, så ser man jo litt det her at det med startups, det tar fryktelig lang tid, og risikoen er også relativt høy. Versus hvis man da jobber med etablerte bedrifter, som veldig ofte har de tinga som en startup ikke har. Altså de har et distribusjonsapparat, de har et produksjonsapparat, altså de har veldig mye, altså de har strukturene på plass, men de savner vel, de mangler kanskje det der lille ekstra, eller et nytt produkt, eller en ny måte å se det på, et nytt marked. Det kan være veldig mange forskjellige ting som man veldig ofte ikke ser selv. Det er det vi prøver å tilføre. Og nå viser jeg dere litt av de prosjektene som vi har gjort og vært med på, hvor vi føler at vi har også bidratt til å gjøre en forskjell, da. Og det som vi merker, og som er ganske interessant med å nå henvende oss til grown-ups, det er det at de er ikke så lett å få tak i. Og jeg tror det går da veldig mye på erkjennelse, det at man også da innser at man trenger noe nytt. Man trenger kanskje innspill fra andre. Og det er vel det som vi som industridesignere og produktutviklere er gode på, og det er å se tingene fra en annen vinkel. Veldig mange av de kundene vi har, de bedriftene i dag, det er vi gjør en 50-60, kanskje opp til 70 forskjellige prosjekter i løpet av et år. Og veldig mange av de oppdragsgiverne har industridesignere, de har fresemaskiner, og de har veldig mye av det vi har. Men de ønsker noen som kan se ting i et annet perspektiv. Så det er vel det som vi som designer, tror jeg, frittstående designere kan gi både startups og også veletablerte bedrifter, da. Og det som jeg bare blar igjennom her nå, det er litt, uten at jeg har sett for mye ord på det, det er litt av de tinga. En ting er å utvikle et produkt, men vi har også vært så heldige at vi også har vært med på å utvikle en del bedrifter, så vi vet litt hvor skoen trykker. Og derfor er det også veldig lett å bli, hva skal vi si, føle seg litt gammel da, når man snakker med en startup, eller snakker med gründer i en startup-bedrift. Fordi at de tar jo så innmari enkelt, og de er jo så naive, og de tror at alt kommer til å gå av seg selv. Og så vil man jo ikke helt drepe den entusiasmen heller da, som man ser at de har. Men det vi har allerede begynt å gjøre i det her Eker Express-prosjektet, det er å kryste, altså samle startups og grown-ups. Og det er ganske interessant, fordi at det man da ser, det er at bare ved at de her begynner å snakke sammen og begynner å utveksle forskjellig erfaring, da, så skjer det noe. Altså 1 pluss 1 blir plutselig 3. Og det er mye der som vi føler at vi egentlig ikke bør tilføre så veldig mye i prosessen, men at de, bare ved at vi får de til å snakke om de rette tinga, gjør at de begge lærer noe nytt, og får kanskje også utvidet sine kontaktnett, da.
Fordi at jeg tror liksom i en perfekt verden så vil man ha så trenger man nettopp den erfaringen som som de eldre både personene, altså de som har jobbet noen år og de eldre bedriftene hvis man kan krysse det med den naiviteten kanskje noen ganger og ikke minst den det pågangsmote som man ser i startups det blir liksom det ideelle tror jeg da og derfor også ønsker vi ser jo også det at når vi nå har jobbet med en del startups så ser vi jo det også det at vi som også blir litt eldre da trekker vel også mot kanskje det også jobbe med mer med etablerte bedrifter også fordi at da kan også vi kanskje bruke tilfredsstille mer den iboende rastløsheten som vi har for vi vil jo også se at det vi med på å utvikle at vi ser at vi kommer i mål da og jeg føler veldig mange ganger at når man jobber med startup så det tar så lang tid og igjen hadde startupsene visst hvor lang tid det tok så jeg litt usikker på om de hadde giddet liksom fra begynnelsen så man trenger den naiviteten man trenger det pågangsmote men som sagt kan man få de kanskje vridd litt over til det å trekke på den erfaringen som de grown-upsene har da så tror jeg vi kommer til å treffe mer jeg tror vi kommer til å treffe oftere da.